Vi driver og rigger opp, fordi senere I dag, klokken 4, så skal vi møte prins William, kronprins Håkon Magnus og kronprinsesse Mette Marit. Og vi så heldige at vi skal få vise dem hva det vi holder på med daglig. Vi skal vise dem AV1, som en kommunikasjonsrobot vi har laget for barn og unge som har en eller annen form for diagnose, som gjør at de borte fra skolen 2 måneder eller mer. Den utstyrt med en mikrofon og et kamera og en høyttaler I basen her, og så den også en motor her og I nakken. Og det nettopp for at man kan kunne kontrollere den selv hjemmefra, så man kobler seg på via en app, og denne går da på wifi eller på 4G. Og når man da kobler seg opp, så ser man og hører alt det AV1 ser og hører, og så snakker man bare inn I mikrofonen på telefonen eller nettbrettet, og da kommer stemmen ut av brystet I AV1. Det betyr veldig mye at både kronprinsparet, men også selvfølgelig prins William, viser oppmerksomhet til det vi holder på med. Særlig fordi prins William og også hertuginne Kate veldig opptatt av mental helse og ungdom I Storbritannia. Vi ser en fantastisk utvikling. Det flere gode gründere, vi får flere gode vekstselskaper, og det at Innovasjon Norge får være med og arrangere noe som dette, at kongelige som kommer fra England får besøke norske gründere på et oppstartsenter, det skal vi være veldig stolte over å få være med på. Her det tydelig at det en endring I gang, og den vi stolte av å være en del av.